Vi på Ullensvang Hotel. Vi har to dagers samling sammen med Monica Ryland og Harald Engeseth. Og spørsmålet, eller temaet har vært kulturidentitet, og hva i all verden kultur og identitet? Monica? Ja, identitet handler om hvem du og hvordan du blir oppfattet av andre. Mens kultur handler om hva du hvorfor du det, altså hva du bygger handlingene dine på. Det går på normer, verdier og grunnleggende antakelser du har om hvordan ting henger sammen, som igjen påvirker hva du gjør. Mens identitet mer hvordan du ønsker å bli oppfattet, og hvordan du blir oppfattet. Hvem med i forhold til andre? Mm. Hvordan har du opplevd kulturen blant de som har vært på to dagers samling nå da? Jeg opplever en veldig glødende engasjement rundt dette med å samspille seg og slå seg sammen til å bli en felles kommune. Jeg opplever at det ulike identiteter, ulike grender, men at den har en felles identitet på tvers av de kommunene som har i dag. Og en veldig sterk vilje og ønske om å få til noe i lag, absolutt. Mm. Monica har vært her før sammen med oss, men Harald, du ny her. Ja. Hvordan måtte du møte med oss fra Hardanger? Jeg var litt spent når jeg kom. Hardanger har jo mange bilder av hvordan jeg er. Opplevde at lederne samtidig veldig opptatt av hvor de kommer fra, samtidig som de opptatt av hvor de skal. Jeg opplever at det er et begrepp som traust er blitt brukt med min positiv innpakning. At det dreier seg om å vite hvor du kommer fra, hvor du har vært og hvor du har beina i jorda, men samtidig at du har en fleksibilitet i forhold til fremtiden. Og der min opplevelse at det er et godt samspill mellom de lederne som skal være med og forme det nye. At de både er ydmyke, at de er lyttende, men samtidig at de er litt utålmodige også i forhold til å ta fart på reisen sammen. Hva tenker dere at lederne i kommunene nå vil ta med seg ut til sine medarbeidere? Ja, det som jeg tenker er jo å ta med seg den gløden de har for dette, det engasjementet de har for det, og den stoltheten de har for det de gjør i dag, og det de ønsker å skape i lag med andre. Og da å involvere sine ansatte på den reisen og bli kjent, rett og slett. Jeg tror veldig på det med å rett og slett bli kjent med hverandre på tvers av dagens strukturer. Og bygge tillit. Ja. Mm. Fotballnørd Harald enig i dette? Ja, jeg tenker det liksom fotballnørd, må man si. Du må se at du må ta en kamp av gangen, men så må du se alle mulighetene, tenker jeg. Du må se at det er mange ulike aktører som har ulike ressurser med seg, enten de er folk du kjenner fra før, eller nye folk. Jeg tenker det å skape et fellesskap gjennom at alle får bidra med sitt, med sine ressurser, tenker jeg er en sånn positiv ramme for det videre arbeidet.